Så vidt jeg ser, så du sønnen til... Alf Inge Haaland. Det helt riktig. Du heter Erling, og du skårte to mål. Hvem det som har lært deg å skåre mål? For farten kunne det ikke. Jeg aner ikke. Meg selv. Han får ikke noe æren for det, han. Nei. Alt andre får han æren for.